Nå skal jeg sette inn et bilde fra datamaskinen min, sette inn en snakkeboble og spille inn en lydfil. Det første jeg gjør, det er at jeg går på oppsett her, og så velger jeg oppsett som er tomt. Så går jeg på skillekortet sett inn, bilde, og så velger jeg fra denne enheten. Så velger jeg hvor på harddisken dette bildet ligger igjen, velger bildet jeg er ute etter og trykker på sett inn. Da fikk jeg et bilde av meg selv, og det legger jeg da her borte til høyre for eksempel. Og så skal jeg sette inn en snakkeboble. Så da går jeg på sett inn, og så går jeg på figurer. Og hvis du titter gjennom de figurene som finnes her, så finnes det bildeforklaringer etter det. Så da velger jeg en snakkeboble, og så drar jeg ut den i det området jeg ønsker at teksten skal være. Og legg merke til den lille gule her. Den kan jeg dra bort til meg nå, så blir jeg Donald Duck og får en snakkeboble ut av munnen. Så kan jeg legge inn tekst. Da er det bare å gå inn og så lime inn den teksten, eller skrive inn den teksten du måtte ønske. Jeg ønsker teksten litt større, så jeg merker hele teksten. Får opp en mulighet her til å velge forskjellige størrelser. Og hvis du blir for stor, så gjør du bare sånn, og så kan du gå ut etterpå og gjøre snakkebobla større hvis du skulle ønske det. Da må jeg bort her, og så må jeg rette opp litt på den snakkeboblen som kommer ut av min munn. Nå skal jeg også vise hvordan du kan sette til auditiv støtte til dette lysbildet med å spille inn en lydfil som sier akkurat det samme som er i snakkeboblen. Jeg går på sett inn, og så går jeg på lyd, og så går jeg på spill inn lyd. Så trykker jeg på den, og så trykker jeg her på record. Og så jeg gleder meg til vi ses neste gang. Ok. Hvis jeg nå klikker på den snakkebobla, så kan jeg høre på hva som ble sagt. Jeg gleder meg til vi ses neste gang. Sånn. Så kan jeg flytte den hvor jeg måtte ønske på skjermen. Men legg merke til at jeg har fått to forskjellige valg her oppe på toppen. Og jeg klikker nå på den som heter avspilling. Og der går jeg inn, og så velger jeg automatisk. Så når lysbildet kommer fram i lysbildefremvisningen, så blir lyden automatisk avspilt. Jeg gleder meg til vi ses neste gang. Og til slutt så kan jeg ikke dy meg med å gi deg et pedagogisk tips. Det er i forhold til elever som skal svare muntlig på oppgaver, og da er faktisk denne funksjonen jeg akkurat viste et fantastisk løsning i PowerPoint. Eleven går inn på spill inn lyd, og går på denne måten, trykker på record. Her svarer jeg på spørsmål 1, muntlig så lenge jeg vil, trykker stopp. Og så går eleven og plasserer svaret på spørsmål 1 bak spørsmål 1, og så spiller han inn 2, og så leverer han inn spørsmål 2 og besvarer den muntlige PowerPoint, lagrer fila og sender den til læreren. Dette er en fantastisk måte der elever kan få gi auditiv tilbakemelding i stedet for skriftlig tilbakemelding på oppgaver.